Kan du ikke synge litt mer, da? Nei. Every day I fight a war against the mirror. Du har sånn pink tenåring. Du har sånn pink tenåring. Åh, så du det? Jo, du satt og så på videoen der, på ZTV, av dere svarte videoen der, og du sier sånn... Be yourself, be yourself! You're a fucking queen! Og så er det sånn, en liten jente som går inn sånn svart-hvit, sånn moren står der og blir banket på faren, og så... Ja. Utkill, utkill, utkill... Ja, nå blander du hjemmevideoene dine med pink-videoer. Jeg lo ikke av deg, faktisk. Jo, kom an igjen. Men skal ingen si at... Wow, Siri, du kan jo faktisk synge, du. Wow, Siri, du er faen flink til å synge, ass. Nei. Kan du ikke synge litt mer, da? Nei. Dette var jo hvorfor jeg kom. Ja, hva er det for noe? Det er mimosa. Hvor er det? Jeg har aldri skjønt noe her. Det er det alle rike mennesker starter dagen med. Så oppfølgingsspørsmål, hvorfor i helvete vil du ha det? Fordi når dere sier «Hva vil du ha til frokost?», så sier jeg «Jeg vil ha det», sånn at dere får inntrykk av at jeg lever dette rockstjernelivet. Kan dere ikke spørre meg litt om min færøyske bakgrunn? Er du fra Færøyene? Det høres veldig, veldig kjedelig ut. Det er, jo, men det synes ikke jeg, Anders. Du får bare zone ut nå, jeg er min tur. Okay. Og finne ut alt om Færøyene. Ok, Færøyene er så random. Fortell meg om Færøyene. Bestefaren min, Abbe... Hva er det Abbe? Kjære til Abbe? Nei, Abbe betyr bestefar på færøysk, så da lærer vi noe i dag. Hva er den egentlig heter da? Han heter Jørmund Reinert. Han er fra Færøyene. Ok. Ja. Hvor er Færøyene? Torshavn, eller sånn utenfor da. Er ikke det som å si Island? Det er liksom, det er det stedet. Men det er jo ikke Island, det er Færøyene. Ja, men liksom, hvor i Færøyene? Det er jo som å si... Hvorpå, vil jeg ha sagt, siden det er en øy. Men, og fortsett historien din. Men norsk og... Fortsett historien min. Han er derfra. Han kom på en båt, akkurat som deg. Og... Gøy! Fordi du... Kom faktisk i en båt. Kom faktisk på... Et esel. Jeg trodde dere hadde slanger som dere hadde trent. Tørka! Stå på slanger! Ja! Hvordan fungerer det der? Jeg vet ikke, men det kjører sykt fort. Det er for du står på slangene, og så er de litt opp foran. Så de er litt som en sånn, jeg vet ikke hvordan det fungerer, men du har reimer. Ja! Suse inn over grenser på en slede av slanger trent opp til å kjøre dritfort, og ikke minst trent opp til ikke bite deg, men alle andre, ja, ta han, og så går en av slangene og biter han ene grensevakten i pikken, sant, mens du kjører, og så er du langt innover grensen, så kommer den slangen som har bitt han grensevakten i pikken tilbake igjen, og inn i formasjon. Bra jobba! Hvilken TV-serie ser du på om dagen? Togetherness. Faen er det? Jeg har aldri hørt om det. Veldig bra. Det er veldig, veldig bra. HBO, Nordic, logg inn og se. BoJack Horseman. Ikke se i kamera og promotere andre programmer når du er på det programmet, ellers dreper du. Slå deg over kjeften, jeg ser. Men bli på HBO Nordic uansett. Det beste jeg vet er uansett å sjofe TV-serier som bare går på YouTube. Og hun sa nettopp sjofe. Ja. Sier du sjofe? Jeg sa det nå. Jeg har ikke egentlig bestemt meg for ordbruken min sånn for resten av livet, men jeg prøvde det ut. Det landet jo helt ok. Så det du ser på, det er to TV-serier som ingen av oss har hørt om før? Så rart, jeg trodde dere prøvde å se mye. Jeg hater TV-serier overalt på jord. Ja, du har ikke sett min, så... Jo, jeg har sett første episode. Ja, det er nesten verre enn å ikke ha sett noe. Er det? Ja, for da har du sett opp og tenkt sånn, dette orker ikke se mer da. Nei, jo, jeg likte det. Jeg leide meg gjennom den jævla ene episoden din om 99% norsk. Har du sett episoden i går her på søndagsfrokost? Så den med Odd Nordstoga. Så det hele? Ja, type. Bra mann. Så det hele? Jeg så de første 5 minutter. Åja! Wow! Det er enda verre enn å bare se en episode og vente den og se jeg resten. Jeg så jo hele! Det var jo bare 5 minutter. Når den varer 10 minutter, så... Da er det faktisk mer enn en episode av 6.
alle timer. Hæ? Mm. Prosent, matte, bla, boom. Ok. Ok, i sommer, ja. Øyafestivalen. Også... Okay. Bli putt det også, før vi får reklampenger. Ok, mm. Ok. Jeg skal på en festival i Oslo. Ja. Det kan være hva som helst. Bli putt det også? Ja, det... Vi kan ikke si det i Oslo. Oslo? Kan jeg ikke si Oslo? Nei. Mm. Jeg skal lage et sånn teppefort på min balkong, som jeg gjorde i fjor. Det var veldig gøy. Ok. Da hadde jeg masse madrasser og puter og tepper ute på balkongen, og så lå vi bare der og solte oss. Teppefort, det kallet kona mi også. I fjor, det var ikke sol. Det var ikke sol, men akkurat der treffer solen liksom rett på, så det er ikke så kaldt. Ok. Men når det regner, hva gjør du da? Må du ta hele teppefortet inn? Ja, men det regnet ikke. Ja. Dere er hjertelig velkommen. Aldri, nei takk. Men det som er greia da... Det er ikke jævlig chill, jeg sier jævlig chill. Ja. Jeg digger teppefort. Teppefort er kjempegøy. Jeg lå på teppefort en gang, og da var jeg 14 år. Det var, det teppet dere fløy inn på? Mm. Ja, ja. Mm. Flyvende slanger foran flyvende teppet. Ja, ja. Teppet er sittesplassen, hele familien. Galvan, du måste landa, landa! Hahaha, vi ska utnyttja ekonomi här! Och så bodde dere på gata på teppet, men de kallte det et fort. Ja, ja. Ja. True. Det er derfor du ikke gikk det. De måtte bytte på å holde det sånn over hodet. Galvan, det er din tur til å holde taket. Å, Galvan. Altid skal du dra Galvan. Personlige erfaringer inn i ting. Ja. Det är vanskligt att prata. Du kan ta pausen för att hålla och komma få kalsoni. Är det från Italien? Ja, eller familjen inte kan man är italiener. Jag har italienska kudrar. Varför är du vänner med Anders Eldon? Tänk på det varje dag själv. Det är ju prova ju här det och komma sig undan, men det är ju från ungdomsskolen då. Det är ju jättespännande. Ja, för du har bott i Stavanger ganska länge. Jag är uppvuxen där. I Haugesund uppvuxen i Stavanger. Født i Haugesund? Mm. Men du har bodd i Oslo når du var liten? Nei. Ok. Interessant. Mm. Du er imponert over at dialekten denne holder seg. Ja. Det er det du skal si. Mamma og pappa er fra Rælingen og Lillestrøm, som betyr hver sin side av togskinnene. Mm-hmm. Ja, for det var ingen... Det er en Romeo og Julie-historie. Det siste spørsmålet gav han som du gleder deg til. Ja. Dette er det siste spørsmålet. Dette må du faktisk velge ærlig. Ok. Du må velge ærlig. Ja. Jeg må velge ærlig. Du må svare og velge ærlig. Okay. Jeg kan velge å svare ærlig. Ja. Hvem er det du liker best av Marianne Andersson objektivt sett? Ja, stemmer det. Galvan, du tenkte at det skulle bli sånn lang diskusjon og morsomt og sånn. Nei, nei, nei. Det er kjempeenkelt. Mm. Jeg liker jo Anders så soleklart best. Men du har ikke noe å si, for jeg er 2-1. Ja. Du kan bare sitte helt i ro. Ja. Vi går så langt tilbake, ikke sant? Det er noe med det. Skal vi ta mic-droppen for episoden for å gjøre det ferdig? Er det kniven? Ingen mic-dropping her. Jo, gjør det. Det var så gøy. Jo. Kutt.